Velkommen tilbake. Vi skal ta på norsk rødmiks. Sitter i fengselsvogna. Hvem har nøkkelen? Den har sheriff 1, har nøkkelen. Hvor sheriff 1? Han på vogna lenger bak. Gjør seg klar til det kommer flere banditter. Nå vi i gang. For når vi kommer opp på posten. Skal vi gå av? Er det noen banditter? Ja, det sitter jo noen. Jeg så noen når vi kjørte toget. Vi har litt av to som sitter på toget, vet du, om vi skal inn i fengselet her. Nei, det tre. Ja, tre er det, stemmer det. Hvor er fengselet? Det blir fort noen størt nå. Den som sitter. Det gjør det. Sånn, takk for at dere så på.